Og det var slutten på historien om den hvite viking. Vi nærmer oss midnatt, da blir det nyheter i NRKs radiokanaler, og etter det nattradio med Drømmereise. Og det er Jens A. Risnes og Sverre Tom Radøy som tar oss med ut, og det blir moro, spenning og konkurranser. Det er ikke bare Risnes, Radøy eller vikinger for den slags skyld som reiser ut. Sissel Kyrkjebø har vært i Vesterveg, og noe av resultatet skal du få høre nå. Dream a little, dream of me. Takk for i dag. God natt. Sunbeams fall.